Justerer du nivelleringskikkerten til øyehøyde, og så vandrer du den opp. Så setter vi flisa på det punktet vi vil ha, og deretter måler vi framsikt med kikkerten. Vi går etter den vannrette streken i midten av kikkerten. På den vannrette streken får vi en høyde. Den høyden skriver man opp på et ark som alle høydene blir skrevet ned. Dette gjør vi 6 ganger.